kan komme til kulturhuset, setter de stor pris på at de kommer hit og stiller ut det de holder på med. Jeg har gått rundt og kikket litt her nå. Det kjempefint. Det så fint å få vise fram ting. Å få komme ut med det og få presentert det på en skikkelig måte, slik som her. Jeg er sikker på at de er stolt, de som har vært med på det, ikke? Okay.